Jarlsberg travbane er arenaen denne søndagen. Hele 10 løp skal vi få med oss i kveld. Men aller først skal vi ta en titt på V65-omgangen. Og allerede i den første avdelingen så vil du se på Mr. Chocolate, som har fått et løp i kroppen. Hva syns du om årstiden? Jeg syns han leverte et bra løp. Mr. Chocolate fikk ryggen på stallkompis Don't Give Me Chocolate, og haiker på så godt han klarer. Det er en hest som er veldig rask fra start, har nå et perfekt spor bak bilen. Det ville overraske meg stort om ikke Mr. Chocolate er T-testen i første omgang. Da tror jeg høytomt har lyst til å prøve foran mot denne type konkurranse, og jeg synes Mr. Chocolate er et morsomt spill til 16%, sånn som det står seg akkurat nå. Nummer 3, Chuck Yeager, ser ut å bli ganske klar favoritt. Er tøff, tåler å gjøre litt jobb, og kan jo fort være hesten som må gå utvendig i dette løpet. Ny Excalibur Set er en hest med bra kapasitet som kommer tilbake etter litt pause, så den vil jeg også dra med meg. Men jeg setter Mr. Chocolate først, i og med at han kommer til å nå føringen. Det var første avdeling. Vi går til den tredje avdelingen. Her skal vi få en årsdebut når Mona Lisa BR er tilbake. Hun rakk å vise seg frem allerede i fjor. Ja, hun gjorde det. Det var jo ordentlig flott travhoppe. Mona Lisa BR, som er jo etter sin flotte mor Escada B, som gjorde det utrolig bra. Jeg fant fram dette klippet da på Mona Lisa BR. Det er fra nest sist, hesten som blir vinneren av løpet til slutt. Det er ingen annen enn prinsesse Filippa, som vi så leverer et kanonløp i går. Så Mona Lisa BR kommer jo veldig nære prinsesse Filippa til slutt i dette løpet. Og motstandsmessig nå så ser det helt perfekt ut for Mona Lisa BR. Jeg har også lest meg til at hun har trent veldig bra i forkant av sin årsdebut. Jeg tror de har store forhåpninger til Mona Lisa BR utover i sesongen. Så feilfritt så ser jeg rett og slett ikke at hun taper dette løpet, med tanke på det jeg fikk se i fjor. Kapasiteten var veldig stor, men hun sleit litt aksjonsmessig. Har de fått ordentlig ordning på det, så tror jeg det kommer til å flytte seg for Mona Lisa BR i år. Ja, vi får se. Vi går til den femte avdelingen, og her finner vi omgangens største favoritt, First One Diamond. Sånn som det ser ut nå, akkurat markert på 71,7%. Hva tenker du om det? Jeg synes det er helt riktig. Han har et gaveløp på papiret, First One Diamond. Han har møtt knallsterk motstand på slutten, og dette er løpet fra sist, og han klarer ikke å hente noe. Han kommer lengst ut i banen her for Per-Oleg Midtfjell. Det er umulig å hente noe på de som er der fremme, for de kjørte sakte underveis og full fart til slutt. Men jeg synes First One Diamond står på hele veien inn til mål. Nå har han et spor langt ute, men han er lynrask fra start, så ønsker Midtfjell å lade den av gårde, så ender han fort opp tidlig tet. Men han har også muligheten i et lite felt som dette er til å ta opp innledningsvis og kjøre på speeden hans til slutt. Han har slått betydelig tøffere motstand enn dette tidligere over samme distanse, så dette synes jeg First One Diamond burde ta seg, og han står perfekt inne med tanke på at det er stengt på 500 poeng, og han har kun vært ute i V75 på slutten nærmest, så dette tror jeg First One Diamond vinner, og det blir den andre alenestreken min fra stall Thor Borg. Jeg tror de har to vinner innenfor V65-rammen. Det var litt om V65-omgangen i kveld, og det starter allerede i dagens første løp klokken 18.15. Lykke til!